Det er jo der, nå bare for å fullføre den, det er sånn, det som vi har fått kanskje mest reaksjoner for i serien, fra folk som driver med personlig, og er personlige trenere, folk som jobber med næring, folk som stort sett jobber med, selvfølgelig også masse andre folk, men jeg ser jeg har fått en del kritiske innlegg fra folk som er personlige trenere, eller næringsfysiologer, eller på annen måte jobber med å slanke folk, eller trene folk, som reagerer veldig på det der, som blir sagt da, fra Hora Nøye Ødegård, at trening ikke funker hvis du skal redusere vekt. Då bör du ändra kostholdet. Det är ett otroligt bastant utsagn. Alltså jag får bara som en gång man är så bastant i såna i ska vi säga biologin kryssar över i psykologin och hela packa så är sånt det där. Och det är ju det är för mycket liksom. Du fyller ju upp med det. Nej, det är mer såna bara så att man bara är så binär på att träning har ingenting att säga. Det är sån där okej men altså det sånn, man vet jo at det er effekter av å trene, men det kanskje hvis poenget at det ikke nødvendigvis viktig å trene hardt for å gå ned til vekt, så er det på en måte mer sånn nyansert greie, men det virker som det var veldig bombastisk sånn type trening har ingen effekt, så er det sånn, Det høres veldig spesielt ut da. Jeg skjønner at den er spist, jeg skjønner at folk blir forbannet av det, og den er jo kanskje, den er kanskje litt hard, men det som er poenget altså, er jo at fra, la oss si at du tar meg da, alvorlig ferdig med, skal ut av det, og så viser jo veldig mye slanke fakta. Det var jo, vi var i debatten med en fyr fra Bergen som har jobbet på FedMe-klinikken i Bergen og sa sånn, da har gjennomført en studie for å se på, det var en hel med folk som slanket seg, og så fulgte de deg for å se om de gikk opp igjen i vekt, og etter 2 år så avsluttet de studien, for da hadde alle gått opp igjen til det de var, eller mer. Altså liksom, selvfølgelig, og det er jo en studie, men poenget er liksom, det sier noe om hvor vanskelig det er å holde vekta. Det er det vanskeligste som går ned, og så holder det der resten av livet. For det tenker du ikke på når du skal ordne sommerkroppen 2021, at de greper du gjør nå, må du på en måte kunne holde på resten av livet. For å holde det på den vekta. Poenget er at det Hora Nøye sier er at hvis du møter et menneske med alvorlig fedme, og så sier, da forstår ikke hun hvorfor, når forskningen viser at ja, trening er veldig bra for helsa, og det kan ha en marginal verdi i forhold til vektreduksjon, men det er jo helt utrolig hinsides mye viktigere å endre kosthold. Og det hun stiller spørsmålet om er jo, hvis du tar meg for eksempel da, og sier sånn, du skal ut av alvorlig fedme, i stedet for at vi gir deg 2 planer som du må endre livet ditt med, at du både må begynne å trene hardt, og du må begynne å spise annerledes, så stiller hun spørsmålet med, men hvorfor skal man ta et menneske og si sånn, du må totalt endre livet på 2 fronter, når vi vet at for å redusere vekta, så burde vi kanskje begynt med at du endrer kostholdet, og så kan man tilføre trening på sikt for å bedre helse, men hennes poeng er jo at i det store og det hele, så er det bare et eller annet rart med at man fortsatt er så bestant på at du må trene, og du må spise annerledes, når kanskje det hadde holdt å si til en person med alvorlig fedme, vi må vri om hva du spiser litt grann. Sånn som i mitt tilfelle da, som ikke trener, men som bare endrer litt på måten jeg spiser på, og allerede nå begynner å gå nedover i vekt. Og da er spørsmålet sånn, ja selvfølgelig, jeg skal tilbake til Tommy, og jeg skal begynne å trene litt mer, jogge litt og sånne ting som jeg synes er gøy, og så prøve å liksom få til en rutine på det, men det er et eller annet med, jeg tror bare hele budskapet rundt det der. Jeg kan være helt med på det der personlige trening, altså det er trenings... Fysisk aktivitet, kjempebra. Ja, ja. Hva er det jeg skulle si nå da, at... Jeg har glemt det. Nei, men det er vel et eller annet med poenget, for at det er ingen det er liksom det et eller annet med det der med at man trenger ikke nødvendigvis å gi dobbelt følelse av mislykkethet hvis man mislykkes. Veldig mange mislykkes. Hadde det ikke vært lettere å si sånn, du, nå begynner vi med kostholdet ditt. Kan vi endre litt på det? Det som er jo det beste med trening, spør du meg, det er jo, jeg er jo ganske enig i at kostholdet, eller, hva skal jeg si, jeg synes det høres veldig fornuftig at liksom, jeg skulle begynt med det viktigste, altså, liksom bare kutte ut det jævligste i kostholdet, som på en måte altså faktisk gjør, ikke bare liksom, en ting er å spise bacon og sånn, naturprodukter som har mye fett og sånne ting, men liksom, sånn, all den her prosesserte driten altså, og karbohydratet, det vil jeg jo kanskje sette på aller først. Men det er den synergien som på en måte er sånn der, som er vanskelig å måle og sette liksom, en verdi på, er jo som treningsutbytte. For eksempel når du tar en joggetur på morgenen, det er regn, og du tvinger deg selv ut å ta en morgentur, om det er liksom på en måte 15-20 minutter, det er en gåtur eller ikke, så er det på en måte, det er en sånn seier på livet, da, sånn at du bare sånn, faen, og du blir fylt med en glede som gjør at, på en måte, at livet blir mye enklere på alle andre områder, derav også kostet, tror jeg da. Men der, det der, Wolfgang, at du går i den samme fella som jeg synes en del andre kritikere av programmet også gjør, nå tok du det for gitt at alle har det samme utbytte av, og den samme nydelige opplevelsen av trening. Du er en fyr
som I all den tiden har kjent deg, har vært glad I å trene. Du trener masse, altså selvfølgelig. Du... Men trening kan også være fysisk aktivitet, det kan være sex og alt mulig, sant? Men det utløser positive bieffekter av ditt sinn, som da som gjør at livet ditt blir mye enklere, og at du faktisk ikke ser på ting på en veldig mye skal si, vanskeligere måte. Da. Ja, men det det som fordi for deg det sånn, og ja, det utløses masse positive ting med trening, og jeg også synes det ligger å gjennomføre trening, men det der jeg bare sier at, at det kan hende for, I hvert fall I trening, I den, altså jeg bare sier at jeg har begynt å gå på trilletur, som gjør at jeg plutselig har økt skrittmengden min hver dag, noe helt enormt. Det, det så mye lettere for meg å få til enn å ja, det, mobilisere kreftet. Ja, men det jo akkurat det jeg sier nå. Altså, ja. Det gir jo det bieffekter på en måte som faktisk det jo, bare relatert til det, bare det å re opp sengen sin på morgenen, det ikke fysisk aktivitet, men det, det ikke kødd I gang. De snakker om å re opp sengen din på morgenen. Jeg har begynt å gjøre det siste året nå, og det gjør man. Det et sånt... gammel triks da, for at man skal få den første, så man skal greide å få til noe I dagen sin, så rer man opp sengen sin, sånn at man har faktisk accomplished, eller fullført noe helt tidlig på dagen, så at du faktisk går inn I dagen med at du faktisk har gjort noe positivt da. Og det jo den der, det jo ikke sånn Jeg snakker ikke om den joggeturen, altså jeg vet ikke om du hang det opp til på at det var veldig liksom, hard trening eller hva det var, men på, om det en gåtur til jobb, om det sex eller fysisk aktivitet, noe som faktisk setter kropp, blodpumpa I gang. Det det som setter en sånn positiv synergi I at du faktisk gjør mer riktige ting senere den dagen, tror jeg da. Ja, ja det kan det selvfølgelig det kan være, men mitt poeng liksom bare at, at jeg synes veldig mange som kommer fra et, og det liksom det som jeg mener liksom litt, sånn, litt av det som interessant på den serien her, at veldig mange som kommer fra det ståstedet der, det en ting som liksom lett å mobilisere, eller I hvert fall lettere, tenke at det liksom en sånn, ja, men det gir en positiv effekt, og, og det gjør det jo, men sånn som for meg, så, så liksom den der, det som på en måte liksom, som blir sett på som typisk trening, liksom alltid en sånn dørstokkmil, og det derfor jeg tenker at vi så utrolig forskjellige folk, Og det litt det samme som at man, man tenker sånn, ja, men hvis det funker for meg, da må det jo funke for deg. Og så kan det jo hende at det mennesker ikke fungerer for, og det der jeg mener at det rett og slett så spennende I den, den serien her, med at, at jeg skjønner at det provoserer helt enormt veldig mange, det der med at trening ikke funker for vektreduksjon. Men det jo en gang tilfelle at, at hvis man skulle begynt en plass for et menneske som har alvorlig fedme, eller svært alvorlig fedme, så liksom, da det oppløst å vite at gjennom forskning at hvis du skal ha mest effekt, så begynner du med kosthold, og så kan man se på fysisk aktivitet-biten på sikt da. Liksom det som prøvd meint der. Så skjønner jeg selvfølgelig, ja, altså, men, altså, med fysisk aktivitet, vi jo skapt for å få drive med fysisk aktivitet, så det jo sånn, det jo på graden av det, og det jo ingen som, liksom, som ville sendt liksom noe inn I en sånn knallhard, skal vi si, sånn der, hva heter den der, sånn der sessions, det sånn der crossfit-greier, sånn eller gå rett I et hardt treningsprogram. Det jo igjen da, altså med trening som med kostholdet, ta det gradvis. Hvis du sitter på ræva hele dagen I sofaen og har et dårlig kostholdtillegg, så begynn, da må man begynne med gåturer. Man går jo ikke rett på halvmaraton. det det akkurat det. Det sånn, alle endringer må skje med måtehold. Da. Og det med fysisk aktivitet også. Vi mennesker ikke ment for å være inne hele tiden eller sitte stille. Ikke sant? Absolutt ikke. Og den fysiske aktiviteten må også på en måte gradvis... Og det jo sånn, der kan man spille inn på en måte skjermer, og at vi har liksom varme hus, på en måte vi slipper å gjøre ekstremt mye, ikke sant? Så, men det jo den der, man må tvinge seg selv til å gjøre noe fysisk stimulerende også. Ja, men det jo litt så spennende med det der med at, at man ser sånn at det kan hende liksom noe grunn til altså at vi blir mer overvektige, fordi vi trenger aldri å fryse lenger. Som menneske. Det liksom sånn, vi har kommet til en tid der du bor I et hus, det alltid varmt I det huset, du må aldri fryse, det veldig interessant. Men altså, det det som jeg tror, Wolfgang, fordi jeg tror grunnen til at det ligger en sånn aversjon hos meg, fordi at jeg har jo møtt personlige trenere som liksom sånn at, altså, jeg har liksom ofte blitt forestilt at hvis du skal få orden på livet ditt, så må du begynne å være på et treningsstudio, eller gjøre tilsvarende, du må svette ordentlig, og du må kjøre på og mate på med ordentlig økt, liksom. Ja. Og, da opplever jeg gjerne at når folk sier det til meg, nå sier jeg ikke at alle jeg har møtt som har gitt meg livstidsråd sier det, men de som sier det, de får jo ofte følelsen av at ønsker å projisere det kanskje, sin livsstil og sin måte å gjøre det på meg. Og det det liksom, så jeg tror liksom det aller viktigste poenget med hele den serien her jo bare liksom sånn, vi må begynne å behandle liksom, og ha respekt for at alle mennesker veldig forskjellige, og ting fungerer veldig forskjellig for alle sammen. Og jeg tror liksom at en sånn felles greie liksom sånn, jeg bare, sånn som I mitt liv, altså,
hadde jeg visst når jeg var 25 da, at kanskje du bare skal justere litt på kostholdet ditt, og så hvis du bare går en, litt flinkere til å gå tur, det har man jo sagt i noen år selvfølgelig, men det liksom et eller annet med, men det var kanskje fordi at jeg manglet den viljen på det tidspunktet. Du har kanskje lyst. Altså, ja, det handler jo mye om lyst også. Det ikke noen som synes det gøy å gå på tur. Altså, det jo, vi ingen 20-åring som synes det stas å traske langs elva uten mobiltelefonen sin. Det jo kanskje direkte liksom, på en måte kontra lysten. Kontra måte, lysten, sånn, der, sånn, men det jo der, plutselig så er det sånn, altså, hvis du hadde spurt meg om å gå tur ned, hva heter det, Nidelva, bort i Trondheim der når vi bodde der. Ja, ja. Altså, jeg, det har jeg ikke hatt tid til, det har jeg ikke giddet. Altså, men også hvis vi skulle gå tur nå, ja, det, men det har jeg tenkt å være koselig. Så, altså, ja, ja. Fordi, sånn, ting endrer seg med alderen også, det er sånn, det er jo sånn, med trening som med kosthold, tenker jeg også, bare som hva, og som på en måte vekt og hele, liksom, hva er det du selv har lyst til da? Også, det er jo, og det er jo med trening også, det er ikke sånn, stakkars folk som trener på, trener og gjør ting de ikke synes er gøy.